stokastiske variabler, og vi går på definisjon. Og ja, vi skal ikke skrive opp så mye, men akkurat den vil jeg ta og skrive opp. En definisjon av en stokastisk variabel. En stokastisk variabel, den bruker vi å kalle x. Og vi bruker store bokstaver på stokastiske variabler. Og det er en størrelse som har ulike verdier med ulike sannsynligheter. Så en stokastisk variabel er utstyrt med verdier, og de er utstyrt med en sannsynlighet. Så la meg skrive opp det som står her nå. En stokastisk variabel er en størrelse som vi kan anta ha ulike verdier og ulike sannsynligheter. Det betyr at x er utstyrt med, og det her kan dere skrive. X, vent litt, er lik stoppbar. Og så skriver dere bare det her. Utstyrt. Det her kan dere skrive utstyrt med. 1. Verdier. Verdier. Og 2. Utstyrt med en tilhørende sannsynlighetsfordeling. Tilhørende sannsynlighetsfordeling. Sannsynlighetsfordeling. Eller bare tilhørende sannsynlighet kan vi bare skrive. Så enkelt. Så det skriver her på side 92. En stokastisk variabel er en størrelse som kan ha ulike verdier x med ulike sannsynligheter. Og da kan vi skrive det over her. At den er utstyrt med. Dette er da utstyr 1, om du vil. Og sannsynlighetene er da utstyr 2, om du vil. Så en stokastisk variabel x har to utstyr. Det ene utstyret er verdier, og det andre er en tilhørende sannsynlighet. Er det noen som vet hva stokastisk betyr, hvis du oversetter det litt mer til norsk? Det er stokastisk heter det også på norsk, men et annet ord, et synonym. Tilfeldig, ja. Tilfeldig variabel. Tilfeldig. Så tilfeldig variabel, hvis dere vil skrive det i stedet for stokastisk, så er det greit. Og det er en helt annen type matematiske objekter enn det vi har sett på før. En helt annen type matematiske objekter enn mengder. Kapittel 1. Her bare skriver vi som en ekstra, det trenger dere ikke skrive av, det jeg skriver nå. Kapittel 1 dreier seg om matematiske objektene mengde. Dreier seg om de matematiske, trenger ikke å skrive dette her hvis dere ikke vil, matematiske objektene mengde. Kapittel 2. Det dreier seg om de matematiske objektene stokastiske variabler. Dreier seg om, pam pam, altså det samme som før da, på andre siden. Stokastiske variabler. Så der er det viktig å skille mellom de forskjellige typer matematiske objektene vi ser på. For vi kan ikke si at ett objekt i matematikken er lik et annet objekt. Og det er der mange gjør feil. Vi kan ikke si, for eksempel, at hvis A er lik mengde, hvis for eksempel A er lik mengden mynt krone, dette her trenger dere ikke å skrive av, bare følg med nå. Det er en mengde. Så vi kan tilordne mynt lik 1, det kan vi. Men som regel så sier vi ikke på den måten. Det vi kan si, det er det at sannsynligheten av en mengde er like et tall. Det kan vi også si.
Og vi kan også si at sannsynligheten av en stokk var også et tall. Og det er det vi skal gjøre nå i det kapittelet her, kapittel 2. Med andre ord, vi kan se på P som en operasjon som konverterer matematiske objektet mengde over til et tall. Vi kan se på P som en operasjon som også konverterer det matematiske objektet stokastisk variabel over til et tall. Men vi kan ikke skrive at en mengde er like tall. Altså vi kan tilordne det som en notasjon, det kan vi. Men det er viktig å være si at vi kan ikke si at en matrise er like et tall, eller et vektor er like et tall. For du må sammenligne. Du kan bare si at venstre side er like høyre side, da er det tall på begge sider, eller vektorer på begge sider. Eller matriser på begge sider, eller mengder på begge sider. Og det der, jeg har lyst til at vi ikke skal gjøre feil da. Slik at vi ikke sier at en type matematisk objekt liker et annet type matematisk objekt, og det er alltid feil. Greit. Vi går videre. Noen kommentarer. Vi skiller mellom diskrete og kontinuerlige stokastiske variabler. Og så skriver vi også her nå ofte notasjon. Notasjon, og bare skriver av det som står her. Vi har for eksempel P av x lik for eksempel 0,75. Da har vi stor x for stokastisk variabel. Stor bokstav. Er lik stokkvar. Liten bokstav er verdien som den stokastiske variabelen kan ha. Verdi til stokkvar. En mulig verdi. Vi har flere mulige verdier. På neste side skal vi se at enhver stokastisk variabel har en tilhørende sannsynlighetsfordeling, P av x lik x. Og her har vi et eksempel da, at en stokastisk variabel kan for eksempel være 0 og 1. Og så kan vi tilordne 0 og 1 til et eller annet tolkning, for eksempel la krona mynt. Da slår vi opp på side 93. Diskret versus kontinuerlig. Og hvis jeg har lyst til å starte kanskje med en figur da, at diskret er hakkete, sånn som dette her, mens kontinuerlig er glatt, sånn som dette her. Og vi skal skille mellom de to tilfellene. En diskret stokastisk variabel av en størrelse x, som kan ha et endelig eller tellbart antall mulige utfall, ulike verdier x med ulike sannsynligheter, det er det vi kaller en diskret. Vi kan telle det. For eksempel da, utfallet av en terning er jo 6 utfall, så da kan vi telle dem alle 6. Mens, for eksempel lengden av den pulten her, la oss si at den er 3 meter, den er en kontinuerlig størrelse. For at du kan si at du kan ta så mange kommatall du vil, men her er 3,25986,3 meter. Så den her kan være egentlig hva som helst innenfor her nå, og da er det her en kontinuerlig, altså glatt. Det er ikke sånn at den enten er 3 meter eller 2 meter, og ingenting imellom. Jo, den kan være alle mulige rare tall imellom. Slik at en lengde, hvis x representerer en lengde på en pult eller en lengde på et bord, så er det en kontinuerlig variabel. Så litt for enkelt sagt, diskret er hakkete, kontinuerlig er glatt. En kontinuerlig størrelse, en stokastisk variabel, er en størrelse x som kan ha alle verdier i et intervall på tallinjen eller hele tallinjen. Se her. Jeg synes det å ta er en god figur. Se nederst på side 93. Skal jeg se om jeg greier å være pedagogisk her da, og gjøre sånn, og sånn, og så kanskje jeg skal greie å skjære ut slik at jeg kan peke på ting. Der. Da ser vi her at vi har en diskret, altså hakkete, og den har et endelig, eller tellbart antall, mens her er det altså alle mulige, og vi har et intervall. Så legg merke til forskjellen på mengde og intervall. Mengde, det kan for eksempel være 1-6 eller 1-n, og da er det den krøllparentesen der og krøllparentesen der, for eksempel 1-6. Mens her er det intervallet, og da er det sånne
hare parenteser, firkantparenteser med hare parenteser sånn, da det hele intervallet mellom 0 og 1. Eller kan det kan for eksempel være sånn. Så legg merke til forskjellen på et mengde som endelig, for eksempel 1 til 6, hvis vi har en terning, eller om vi har et intervall, så dette kan være alt mellom 0 og 3 meter, la oss si det, med en lengden på det bordet her. Og det kan være alt mulig rart mellom. Alt mulig rart. Det kan være 2,5, 3, 8, 9, 3 og sånne ting. Så det uendelig mange tall her nå. Det litt sånn abstrakt og teoretisk det her, men det hensiktsmessig å gjøre den, å være klar på den forskjellen mellom hakkete og glatte stokastiske variabler, forskjellen mellom diskrete og kontinuerlige stokastiske variabler. Og da ser dere her at vi har da en sannsynlighetsfordeling, sånn som dette her, som vi da kaller bare P. Og så ser vi også her nå at vi har her en sannsynlighetsfordeling som innenfor et integral her. Vi skal komme tilbake igjen til det der. Men veldig enkelt sagt så ser du at den her diskret. Det ser du, det er jo hakkete så det holder. Og den her andre, kontinuerlig, den er glatt. Den er glatt. Og den der er hakkete. Så hakkete, det er jo på en måte uoffisielle ordet. Vi bruker ikke det hvis du skal være, snakke ordentlig faglig, men i en pedagogisk sammenheng sånn som dette her, så gir det hensiktsmessig likevel. Vi mener diskret og kontinuerlig stokastiske variabler.